Da går vi bare rett videre på skriptet. Og nå har vi altså sjekket at det er ett argument. Men hva hvis det er to da? Da har vi jo to valg da, synes jeg da. Vi kan enten skrive ut to meldinger. Ja, Hans og Åre er, og så Per Åre er. Eller vi kan si at det er en feil. Altså det skriptet her er ment for å ta ett navn, eller ingen. Da går jeg for den der feil. Grunnen til at jeg velger å gjøre det her er rett og slett for å vise dere at det er viktig å lage skript som er robuste. Robuste i forhold til brukerfeil, og da blir de automatisk også brukervennlig. Så vi sjekker at hvis det er lik 0, da er det greit, da bruker vi kjære alle sammen. Hvis det er større enn 1, så skriver vi til feilmelding. Da tar vi neste test. Og da er det sånn at hvis du har det i samme løkke, at du tester en betingelse, og så tester du neste betingelse, og de er utelukkende. Jeg vet ikke hvor mye Kai har pratet om alt det her, men ikke sånn, så enten så er det 0, eller så er det 1, eller så er det større enn 1. Så det er tre utelukkende tilfeller, og da kan du gjøre det sånn at det blir en sammenhengende if-test. Så enten så er det første, eller så er det neste, og da må man bruke elif, som selvfølgelig er kort for else if. Og så tester vi igjen. Så der er det altså antall greater than 1. Og hva gjør vi da? Ikke sant? Dette er jo en alvorlig feil. Brukeren har gitt flere enn ett navn. Han burde blitt skutt, men vi kan gi han en snill melding i stedet for. Echo. Skriptet tar bare ett navn. Med en hel haug med skrivefeil. Og sånn. Og der vil du at det skal avslutte, enig? Nå er det ikke noe vits å kjøre videre. Her er det oppstått en såkalt fatal feil. Da sier man exit. I POP så ville man sagt die. Men man kan også si, altså POP er veldig snilt, der kan du si begge deler. I Python så kan du si quit, og så videre. Her er det exit. Og ofte så vil dere se at det står et tall bak der. Hvis dere setter det ned og ser på skript. Så nå sier jeg exit 1. Skal vi prøve det her. Sånn, vi kjører den på nytt den der. Skriptet tar bare ett navn. Og så avslutter jeg det, akkurat sånn som vi ville. Men hva var den der exit 1? Jo, det tallet bak, det er exit-statusen. Altså, gikk det her bra eller ei? Dere vet, i HTTP så får du 200 kode hvis alt er i orden. Hvis det ikke var funnet, så får du filen ur file, 404 og så videre. Sånn er det med det skriptet, og det gir en exit-status. Og den kan du bruke til noe. For å få tak inn, så er det fortsatt det her dollartegnet først, og så spørsmålstegn. Ok, så her gikk det gærent. Hvis vi kjører med bare Hans, så får vi den meldingen, og exit-status 0. Og det her er litt irriterende. Man ville liksom tro at 0 var dårlig, men 0 er også veldig bra. Og så er feilkoden oppover derfra. Og i et godt skrevet skript så vil dere oppdage at de bruker binære tall, så du får, så det kan være flere feil samtidig. Så du har en som ligger på eneren, og så ligger det en på toeren, en på fireren, en på åtteren, og så videre. Så skjønner du at man kan legge det sammen og få masse artig. Men det her kan vi bruke da. Fordi at du har en sånn en i bash. Den ågen der, den sier at jeg skal fortsette hvis det foran var sant. Så hvis det der, hvis det skriptet foran her, hello SSH, nei, unnskyld SH, hvis det fungerte riktig, så skal jeg skrive ut OK. Hvis det fungerte feil, altså hvis brukeren gjorde noe sånn at skriptet sa at koden var feil, så kjører den ikke OK. Så den der exit-koden kan du bruke til mye rart. Du kan sjekke den i skriptene dine. Du kan bruke sånn som det her. Og det der er jo veldig fint hvis du tar en backup, for eksempel. Hvis du da vet at overføring av filene, det skjedde noe gærent, så er det ikke noe vits å ta backup av det, da avbryter du.
Så det er liksom bruken av det her til å avbryte noe som, hvor det liksom er avhengig av at det som skjedde før skal være i orden. Og er det her avansert? Ja, sånn slightly avansert, så det er ikke sikkert at dere husker noe av det. Men den her biten, den får vi til. Hva mer kan vi gjøre da? Nå har vi altså vært veldig snille og brukervennlige. Vi har sjekket antall argumenter. Det går an å bruke read for å lese input fra en bruker. Så la oss bare ta det her oppe. Read. Og så leser du det inn i answer. Echo answer. Og så sier jeg bare exit, for nå skal jeg bare prøve det. Ja, takk. Ja, ja. Sånn da. Fornøyd nå? Veldig bra. Og nå henger den. Nå venter den på at jeg skal skrive noe. Da skriver jeg selvfølgelig alltid hans. Og så svarer den hans til meg. Er det her lurt? Altså, vi har to varianter, ikke sant? Du kan sette det bak skriptet. Eller du kunne lest det inn sånn som jeg nettopp gjorde. Hvorfor er den ene bedre enn den andre? Jeg tar en sup kaffe mens dere tenker over det. Og mens jeg drikker, tar en sup kaffe, så kjører jeg skriptet en gang til også. Bortsett fra at jeg ikke klarer å skrive clear. Ja. Det kan du faktisk fikse, for du kan bruke en echo først, hvor du sier skriv inn navnet ditt. Men du er inne på noe, ikke sant? Ja, det er et annet forslag. Det kan jeg gjøre. Du spurte om det var bedre å bruke første versjonen, det med skrivevariabelen i første koden, eller? Ja, nei, det jeg lurer på er, her så skriver jeg navnet på skriptet, og så spør jeg brukeren om noe, så han må svare. I den andre varianten så skriver jeg inputen på samme linje som hvor jeg har skriptnavnet. Begge deler er jo input til skriptet, det er navnet mitt som jeg sender inn, på to forskjellige måter. Ingen god forslag? Nei? Nei, men kanskje det er det som er poenget da. For alt jeg gjør nå så handler om automatisering. Dette kan du ikke automatisere, for når dette går klokka 3 om natta, skriptet står nå bare der og venter på at jeg skal skrive inn hans. Men hvis du har lagt inn da, i kron, hello, SH og så hans bak på kommandolinja, da, så blir det bare kjørt. Så read fungerer helt fint, men du skal bare bruke det på interaktive skript. Ok? Så det er forskjellen, og det er vel egentlig det du sa på bruksområder. Jeg snakker jo bare om automatisering, så derfor, vekk med read. Men det finnes altså. Hvis du føler liksom behov for å lese inn, så er det helt greit. Ja, da har vi altså testet antall argumenter inn, og nå har vi kommet ned til name, og det funker fint. Og vi har fått year der oppe. Ja, da må vi vise dere en ting til som er litt rart. Skal jeg kommentere ut den der. I stedet for den fine dollartegn med parenteser rundt, så vil dere en del plasser finne den gamle syntaksen som er en backtick. Altså ikke en fnutt. Mange av dere vet ikke hvordan dere får den frem på tastaturet, men den er nå der samme skråstreke for flere av oss. De to linjene der er ekvivalente. Ok? Så når dere ser kode med de backtickene der, så er det det samme som at det som står imellom der blir kjørt, som om det var et program. Det var bare en advarsel. Skal vi prøve å regne litt? Ja, det kan vi prøve å gjøre. Jeg liker at vi holder oss til det her, fordi at det her er dollartegn på en måte signaliserer at vi henter noe.
Når det er dollartegn og en tekststreng, så henter vi ut variabelen. Når det er dollartegn og parenteser, så henter vi ut verdien av det programmet som kjøres. Når det er dollartegn og en verdi, så er det et av argumentene du sendte inn, og så videre. Så jeg liker den der, men den gammeldagse måten med backticks er også veldig fint. La oss prøve å regne litt. 2 pluss 2. Oi. Ekko da. 2 pluss 2 er definitivt 2 pluss 2. Bash er ikke så veldig god til å regne. Hvis du har lyst, så kan du bruke den der. BC. Hva står det for da? CNC er i hvert fall kalkulator. Det er en avansert teknisk kalkulator. Den kan gjøre hva som helst. Og den kan du bruke i skriptene dine, hvis du har lyst. Men som regel, så skal bare se om jeg klarer å avslutte den. Ja. Som regel så vil du bare legge sammen 2 pluss 2. Eller 13 pluss 217, altså. Det er heltall som regel. Og da, hvis jeg ikke husker helt feil. Ja. Så alt er knyttet til noen gang de her dollartegnene, og hva du da putter etter. Ikke så ofte vi trenger det, men av og til når du gjør inkrementelle backupper, liksom skal øke med 1, den første backupen er 1, og så neste er 2, og så videre, så kan du kanskje ha lyst til å gjøre det der. Så det kan vi gjøre i skriptet vårt. Hva mangler vi nå da? Vi mangler løkker og sånn. Ja, vi mangler løkker. Ja. Done. Kanskje vi må ha du her oppe. Nå ser du at nå ble Vim misfornøyd. Ja, det likte den ikke. Men hvis jeg fikk med duen der, så... Ja. Hva gjør den her da? Jo, i stedet... Altså, som med if, så kan vi ha en test her. Ikke sant? Så du kunne for eksempel ha sagt når year er equal 2016, og så må vi ha mellomrom der, så skriver vi ut den meldingen der. Og while, det er en løkke som går og går og går og går, og det er en god stund til at det ikke blir 2016, ikke sant? Det er ikke før 1. januar, så det her vil vare lenge. Vi kan jo bare se hvordan det ser ut. Ohoi. Da ser det sånn ut. Som dere ser, så flikker det der nede, og det er fordi at den nå står og går som en tulling. Og nå har vi laget en uendelig løkke. Det er ikke gunstig, men Ctrl-C tar oss ut av det. Bare sånn for å vise dere det. Ok, så gå tilbake til... ja, så det der var ikke noe god idé. Men i stedet for sånne type ting da, det her er en konstruksjon som er ganske vanlig. Det er å si true. Det er en funksjon. Men den gir resultat tilbake sann. Akkurat som den testen der gjør, den returnerer sann eller usann. Så while true, den der vil også gå uendelig. Den vil virkelig gå uendelig. Vil aldri slutte. Og det der er en av de enkleste måtene å få en ting til å gjenta seg, og så har du en eller annen sluttbetingelse etterpå. Om du da har en teller som øker, eller hva du vil. Eller du kanskje bare skriver til brukeren at bruk Ctrl-C for å avslutte. Det vil dere av og til se i noe skript. Men hvis vi skulle gjøre det da med en teller bare for moros skyld, teller er jo gjerne i, i er lik 0. Så hver gang vi kjører løkka, så sier vi at i, det er da lik. Og så må vi regne litt her da. I pluss 1. Trenger sikkert ikke noe mellomrom der, sånn, i. Så i øker med 1, vi kan jo skrive ut i også, bare for moros skyld. Sånn. Og så hvis... ja. Hvor lenge skal vi gidde å gjøre det her da? Jeg gidder ikke mer enn til 10, altså, det får være grenser. Så hvis i er greater than 10, da... kan du enten avbryte hele programmet ditt, eller du kan gå ut av den loopen der. Så først skal vi bare si exit, og siden det var vellykka, så kan vi si 1, og så skal jeg ha en liten, unnskyld, en melding helt på slutten her.
Ha det. Sånn. Sånn her ser dere, kjære alle sammen, året 2016, og så 1, 2, 3, og så når I har blitt 11, så får vi ikke meldingen mer. Men den sier jo ikke ha det. Det litt irriterende. Da jeg tror jeg har fått sagt hei og alt sånn som flere ganger, så det litt dumt. Så la oss si at det holder å si det der ja, fem ganger. Og i stedet for å si exit, da avslutter du hele skriptet ditt, så sier du break. Da går du ut av den løkka du I. Den løkka som du holder deg I. Og det her helt gjenkjennelig fra POP og en del andre skriptspråk også, hvor du bryter deg ut av løkka. Break. Og da fikk vi med ha det. Så en fin nyanse der med exit som bare brutal. Den bare går rett ut, gjør ingenting, den bare ignorerer resten. Mens break lar deg hoppe ned til slutten eller hoppe ut av løkka for å være litt mer presis. Det noen som... jeg bruker jo veldig lite semikolon, ser dere. Men jeg har brukt det på... ja, 3-4 linjer her. Og det rett og slett fordi at det sånn jeg liker å skrive kode. Så semikolon, det betyr at det kommer en ny linje etter. Så den linja der ekvivalent til at jeg gjør sånn. Ok? Så semikolon, det bare gjør at jeg kan skrive det litt mer kompakt. Så det betyr også at jeg kunne brukt semikolon her og fått den der til å bli mer kompakt. Så semikolon avslutter en linje eller en kommando og begynner en ny igjen. Så, det rett og slett fordi at jeg liker å ha if og den på samme linje. Mens jeg slår dere opp I en lærebok, så vil dere gjerne se en der nede. Eller på en av de plassene vi har pratet om. Så skal jeg lagre. Jeg bare se. Ja, men hang ikke exiten igjen der, ja. Navn. Ok, så vi har brukt denne uendelige løkken, som en vanlig konstruksjon. Og da gjenstår det bare en annen konstruksjon, som den som går over en liste. Eller over et endelig antall element. Og da bruker vi for-løkken. Så nå skal jeg faktisk bare drepe alt vi har her, tror jeg. Og lage en for-løkke. Og den for-løkka, den forteller først hva variabelen skal hete, den som vi skal bruke. Og kall den item hvis du vil. Og den skal være I en liste. Så her kan det være navn, for eksempel. Hans, Per, Paul. Så for hvert enkelt av de der... Så det som kommer etter inn, det en liste av egentlig bare tekststrenger, ikke sant? Det det. Alt tekst. Det forresten sånn. Hvis du har sett på alle de protokollene vi holder på med hele kurset, hva det egentlig? Tekst. Bare som vi sender frem og tilbake mellom klient og tjener. Så her det da tre tekststrenger. Hans og Per og Paul. Og item, den vil først gå til Hans, og så gå til Per, og så til Paul, og så løkka ferdig. Dette må dere ha vært innom I en eller annen variant I praktisk programmering. Så da sier vi echo item. Hans best. Det blir jo litt kjedelig da, for da blir Per også best, og Paul blir best. Ja. Hans best, og Per best, og Paul best. Så det her noe nyttig da? Nei, denne lista det var jo hardkoda da. Det jo veldig kjedelig. Men det jo ikke sånn du bruker det her, det jo... Det den lista der, vet du. Den kan jo være hva som helst, for eksempel filnavn. Så her kan du skrive... Home, stjerne. Hva vil det gi deg? Jo, det blir det alle mappene som ligger I home-mappa. Og den der altså den samme utvidelsen som ville skjedd på kommandolinja. Så den der home-stjerne, den vil da ekspandere seg til home hans, og kanskje jeg har en annen konto. Vi får sjekke I home-mappa og se om det noe kult der. Det ikke sikkert. Kanskje det var et toppelig eksempel. Jo da, jeg har heldigvis laget en Per også. Så vi har I hvert fall to mapper da. Så da kan vi kjøre.
Nå gir det jo veldig lite mening med å si det, at den mappa er best. Jeg er enig i det. Men la oss prøve å gjøre noe mer fornuftig med den mappa da. For eksempel sjekke hvor stor den er. Og da er det en kommando som heter du disk usage. Sånn er jo liksom poenget at det finnes kommandoer nesten for hva dere enn har lyst til å gjøre. Har du lyst til å ta en backup av et eller annet, så bruker dere som regel rsync til å gjøre det. Så finnes det utvidelse av den. Skal du ha størrelsen, så er det du. Skal du pakke inn, så er det jo zip eller tar hvis du har lyst, og så videre og så videre. Men la oss prøve det. For moro skyld så kan vi ta disk usage på var www. Og da er det jo sånn at hvis du ikke har lov til å lese i mappa, så får du ikke opp resultat. Jeg liker å ha med den der minus h. Human. For det som står her borte, den varianten uten minus h, det er jo for datamaskiner. Men vi liker jo gjerne å vite, er det kilobyte, eller er det megabyte, eller gigabyte? La oss prøve var log. Og der ser du at vi fikk veldig mye feilmeldinger, ikke sant? Fordi mange av de her får vi ikke lov til å lese. Men vi ser nå i hvert fall at installeren her nede, som jeg kjørte for lenge siden, den har logget, og den har 15 megabyte med logging der. For eksempel. Så nå skal vi gjøre det her på alle brukerne på systemet. Ikke sant? Dette, nå begynner det å bli det klassiske, og jeg snakker om alle brukerne. Ikke sant? Home dir, eller user dir, og homes i Samba. Og så her har vi det, og så er det vel... Ja. Dette kan du gjøre i to operasjoner hvis du vil, eller vi gjør det i én. Vi skal altså bruke den for å kjøre en kommando. Kommandoen vi kjører er du, disk usage. Minus h da, for å få det lesbart. Og item, det er den mappa vi skal gjøre det på. Og så kan det være... size da. Size på item, kolon. Nå hadde jeg sannsynligvis ikke trengt å ha de her doble fnuttene rundt, men jeg synes det er tryggere. Så her vil det altså komme size, og så navnet på mappa, og så kjøres den kommandoen her. Og så kommer resultatet akkurat der du står. Og nå er dessverre de mappene veldig små, da, så resultatet blir jo utrolig kjedelig. Sånn, prøver jeg en gang til. Hvorfor? Åja. Ja, jeg skal ikke ha det opp. Jeg skal ha det, ja. Vi må ha en argument til, for det der var jo veldig, veldig kjedelig, men det er så himmelig langt. Så da må vi fikse det. Og da kunne dere satt mann du for å finne ut. Men vi hiver på en S for summary, så vi slipper å få hver enkelt mappe. Sånn. Så da ser du at han har nesten 330 kilobyte. Og så han Per, han har 30, eller 28 som vi klarer å lese, pluss en mappe som vi ikke har lyst til å lese. Eller ikke får lov til. Så sånne skript som dette må det jo vanligvis være root for å bruke, ikke sant? For at du har ikke lov til å lese andre brukere sine mapper. Så et klassisk eksempel som jeg da pleide å spørre om på eksamen, det var hvordan lage et skript som går over alle brukerne dine og sender deg en e-post hvis noen har brukt mer enn 1 gigabyte med lagringsplass. Og nå ser du at vi er faktisk veldig nærme. Hvis vi går tilbake til skriptet her, så i stedet for å skrive det ut, så tar vi den der. Så sier vi at size. Og så tar vi ikke human. Ok? For nå skal datamaskinen jobbe med tallene. Og så kunne vi ha testet den der. Nå ser vi at sizen har et problem med at den kommer ut med navnet på mappa i tillegg. Spørsmålet er om vi skal fikse det eller ei. Ja da, kom igjen. Jeg lurer på om vi skal la det være. Men du kunne da gjort, bare for å illustrere. Det blir ikke helt riktig, for size er ikke rett. Men if size greater than whatever, then... mail, prikk, prikk, prikk.
Og det funker som bare det. Så det er et sånn krypt som du da kan kjøre i kron. Og ofte så er det da, hvis en bruker har brukt sinnsfakt mye data, så har han enten lastet opp musikk, eller bilder, eller så har han noe som går gærent på kontoen sin. Så kan du da si fra vennlig til han. Grunnen til at det ikke funket, som sagt, det var at hvis vi nå tar Echo Size, så ser du at den får med mappenavnet også. Så er spørsmålet, nei, vi må nesten prøve å fikse det da. Ok, vi kan ikke gi oss allikevel. Alternativ 1. Mann, det er jo. Apparent size, bytes. Producer grand total. Human readable, det har vi jo prøvd. Summarize, det har vi brukt. Funker jo fint det. Exclude. Ja. Så nå med min kjappe lesning, så klarte jeg ikke finne en måte å få den til å bare skrive ut. Verdien. Åh, summary. Så jeg skal bare ha det første tallet der. Og da, det som skjer da, det er at da begynner du å bruke neste verktøy i kassa da. Og der er det jo mange. Cut. Delimiter space, kanskje. Field 1. Nei, er det en tab da? There must be single character. Sånn kan du holde på da. Prøve å huske hvilken er det som... Da ender jeg fort opp med å bruke Z da, for den gjør alt for meg. Så jeg vil bare vise dere, så har dere sett det en gang. Så som vanlig, den der kommandoen der, den gir meg noe output. Og så den vertikale streken betyr at det som jeg sender derfra, det går videre til neste kommando, som er Z. Og det er en streaming editor. Det betyr at du skal redigere tekst mens det blir sendt igjennom. Så nå skal vi søke etter et mellomrom, fullt av hva som helst, og erstatte det med ingenting. Grunnen til at vi bruker sånne ting er at det alltid funker. Så vi husker at outputen fra DU her oppe, 328, fullt av et eller annet blankt, og så noe annet. Vi vil ha bort alt det, så jeg sier at blankt, fullt av hva som helst, bytter vi ut med ingenting. Og så funket ikke det. Og da er spørsmålet, hva har vi her da, som gjør at det ikke fungerer? Kanskje vi har en tab. Ok, så det var ikke en space, men det var en tab. Og noen av dere så at jeg prøvde å bruke det her på cutto, men jeg klarte ikke å overtale den til å gjøre det. Men med sed så funket det. Så der har vi plutselig verdien. Så etter at dere har kluret litt sånn som det her, så har dere den linja dere har lyst til å ta vare på. Kan dere gå tilbake til hello her. Så sier vi at i stedet for den der, så kan du ta hele greia der. Og det eneste som har endret seg, det er item. Item. Og så må vi teste. If. Og nå blir det jo veldig små tall her da, men hvis den er større enn 300, og så gidder jeg ikke sende noe e-post, men jeg sier echo item too large. Oi, oi, oi. Fi. Så må vi prøve å kjøre det igjen da. Så står det at home hans, den er too large, og så får vi den her irriterende meldingen der. Den kan vi sende i søpla hvis vi vil. Skal vi prøve det? Nei, det blir for mye rot på en gang. Ok. Er det mer vi trenger å vite? For nå har vi en løkke som løper over for eksempel en liste med filer. Dette er veldig generelt satt opp. Du kan gjøre utrolig mye med dette, fordi at du kan bruke absolutt alle kommandoene som er tilgjengelige i Bash. Så her kunne du
Ja, for eksempel automatisk generert e-postliste for alle brukerne dine. På 1, 2, 3. Eller du kunne, hvis du sa det på serveren din, så tilbydde du userdir, men så ville du ikke si til brukerne dine at ja, da må du huske å lage www-mappa. Ja, men da lager du det skriptet her da, så lager du www-mappa for absolutt alle brukerne. Men du bare sjekker først om det finnes. Kanskje vi skal gjøre det da, som en siste ting. Bare sjekk om han Per har en sånn en. Stjerne, www. Og så sier vi minus D for å få lista. Ja, nå hadde Per allerede det, men så jeg kan jo slette min egen. Sikkert, jeg kan flytte den da, tilfellet jeg hadde noe nyttig der. Backup, hæ? Så ideen nå er å løpe gjennom alle brukerne, og for de som ikke har en www-mappe, så lager vi en. Og nå skulle vi kjørt det skriptet som root, men jeg gidder ikke gjøre det allikevel. Sånn. Så item, det er altså rota av den brukeren. Så da må vi sjekke altså om mappa www finnes. Ok. Og da må vi gi stien til den mappa, rett og slett. Vi kan jo ok, så hvis jeg tester med minus x, hvis dere slår opp på mannen sine, så ser dere at det betyr om den eksisterer. Så står det, fikk jeg en 1. Når du husker at 1 er feil. Hvis jeg tar Per, han hadde en sånn mappe. 0, ok. Så da vet dere at den minus x-en fungerer. Hva hvis den mappa ikke var en mappe, men hvis det var en fil? Ja. Hvis noen har gjort det, så kanskje vi heller bør teste etter om det er en mappe. Ja, det er det. Skal vi se om han er det en fil da? Nei. Sånn kan vi holde på. Så kanskje det beste er å bruke minus d. Da gjør vi det. Så, ja. www folder. Hva er det lik? Jo, det er item, skråstrek, www. Enig? Item inneholder mappa til brukeren, som vi driver og løper over, og så skråstrek, www. Så da kan vi teste. If, ja, hvis den ikke er en mappe, hvis den ikke er en mappe, da make dir. Det her er, da lager du mappa, og så kan du si fra at du lager den. Echo made www. Else. Echo www exists for item, kanskje. Dette går bra. Fint. La oss bare prøve en gang da. Ja, ok, jeg fikk lov til det. Hvis vi kjører skriptet en gang til, så eksisterer jo mappa, ikke sant? Det er nok et eksempel på at du må lage skript som er robuste. For hvis du nå hadde prøvd å lage den mappa på nytt, så ville du fått feilmelding. Og hvis du hadde vært så dum at du slettet den eksisterende mappa, så hadde jo brukeren blitt veldig sur på deg hvis han hadde masse liggende der. Så det eneste vi mangler nå for å være hardcore programmerere med bash, det er å løpe over innholdet i en fil. For nå har vi altså manuelt skrevet inn en liste her. Vi har brukt wildcard-notasjon til å få en liste med